Hei folkens, og velkommen til ny video her på min kanal. I dagens video så blir det endelig en helt ærlig video der jeg skal svare på spørsmål. For helt ærlig, sorry at jeg bleik i dag, men herregud, ja. I dagens video så skal jeg svare på noen spørsmål for å si det sånn. Forrige helt ærlig video var vel ish over noen måned siden. Men da var det at jeg reagerte på en video som jeg filmte vel i mars når hele korona startet da. Og da filmet jeg da en video da. Så hvis dere ikke ser den, så er den da på kanalen min. Men dette setupet her, som dere ser, så filmet jeg den videoen der eksen min, eller jeg snakket om da, når eksen var utro, som er vel 6 måneder siden, nesten 7. Så det er lenge siden, så den er på kanalen, så hvis du vil sjekke den ut og høre på hele historien bak, bak bruddet da, hva som skjedde og sånn, så ser den. Jeg fikk så sykt mye tilbakemelding på den videoen, at jeg var så tøff som klarte å dele det. Den videoen der var veldig vanskelig å filme for meg, fordi jeg filmet den hvertfall 3 ganger da. Og de 2 ganger da begynte jeg å grine, jeg ikke liksom klarte ikke å snakke, fordi jeg var så ferskt, ikke sant? Men nå er det jo greit, så jeg har jo filmet den. Det var det. Jeg postet den i april, mars. Ja, så i dagens video i hvert fall, så tar jeg svaret på spørsmål. Som hver gang jeg lager, så spør dere om Q&A-vlog, eller spørsmål og sånn, så spør jeg meg sannsynlig på min Instagram. Så det er bare å sjekke min Instagram, hvis dere vil være med i neste sånn video. En i måneden. Så filmer jeg sånn video helt ærlig for videoen, så neste gang så blir det i juni, 7. juni. Og tenk at neste måned så står jeg filmet i juni-vlogger. Altså, tiden har gått så fort, og jeg har så motivasjon, jeg gleder meg å filme de vloggene der. Det er liksom, nå kommer jeg ikke til å filme utgiftsvlogger som jeg har gjort siden 5 måneder. Jeg har fått til å filme meg i 5 måneder nå liksom, nesten et halvt år er jeg bare, herregud. Men jeg skal nå filme da med som hverdagsvlogger, og det vil si at jeg lager bare 2-dagsvlogger, 3-dagsvlogger, kanskje noen 4-dagsvlogger, dere skjønner. Men i hvert fall, jeg kommer ikke til å sette sammen vlogg som for eksempel en utslag, som dere skjønner. Bare sånn hverdagsvlogger. Men siden i hele juni så kommer det bare vlogger, men jeg vet at dere liker veldig, veldig godt mine ukesvlogger, mine vlogger uansett, så liksom, ja. Men i dag i videoen så sånn sånn, igjen! Hvis jeg svarer på noen spørsmål. Og sånn snakker jeg spørsmål på Instagram, så følg meg der hvis du vil være med i neste video. Det setter jeg alltid stor pris på. Men før vi starter videoen, så setter jeg alltid så stor pris på om du vil abonnere på kanalen. Så setter jeg alltid stor pris på, og så setter jeg stor på når dere liker videoen min, for da får jeg sånn beskjed av dere at dere liker sånne type videoer og sånt. Så det er sånn. Altså, jeg setter alltid på alle kommentarer, tilbakemeldinger. Men jeg har sendt melding til meg på privat melding, liksom at de inspirerer meg når de ser på videoen min og sånt, og det blir jeg veldig glad av, liksom. Det blir sånn, hæ? Hva søren? Folk liker kanalen min. Og når jeg liksom får sånne tilbakemeldinger, får kommentarer på dere på mine YouTube-videoer, så da får jeg så sykt mye motivasjon til sosiale medier, Instagram, YouTube. Jeg er veldig dårlig på Instagram, men jeg hadde ikke liksom hatt tid til å ta bilder i det siste til Instagram. Men i juni så skal jeg poste, og jeg lover det, da kommer jeg til å poste flere innlegg eller bilder da. Kanskje at jeg skal bli aktiv på stories, jeg vet ikke hva dere vil. Det er litt sånn vildere at jeg skal være aktiv på Instastory, om jeg skal gjøre Reels. At det endte når sommeren kommer, når jeg skal få sommerferie, så kommer jeg til å poste en del Reels på Insta, så det er hvertfall følge meg på Insta, det er det. Men jeg tror vi starter med dagens video. Første spørsmål jeg tenkte gå over først, det er hva vil du bli når du blir stor? Og liksom, jeg har tenkt litt på, ok, hva jeg har egentlig lyst til å bli? Hva jeg har lyst til å bli make-up, det vil si jeg blir uten hudpleier. Være som konsulent for konsulent, liksom, eller om jeg vil jobbe sosiale medier og sånt. Men det er skikkelig vanskelig, for jeg har lyst til å bli absolutt alt da. Jeg er på den tiden der, så jeg har lyst til å bli. Jobbe med barn, pedagogisk leder har jeg lyst til å bli. Jeg har lyst til å være manager for influencer og sånt. Jeg har lyst til å jobbe med mye, liksom,
Jeg har lyst på absolutt, og det er så vanskelig, men når jeg har tenkt litt over hva jeg egentlig lyst til å bli, da vil jeg egentlig, jeg har ikke lyst til å si en spesifikk ting som jeg har lyst til å bli, for da kommer det ikke til å skje meg sannsynligvis, ikke sant? Sånn liksom, det jeg tenker, jeg har lyst til å jobbe med barn og unge har jeg lyst til å jobbe med, det er liksom, når jeg står kanskje studerer i fremtiden og sånn, hvem vet, ikke sant? Så har jeg sagt til de fleste at jeg vil jobbe med barn og unge. Så hva jeg har lyst til å bli stor, det er å jobbe da med barn og unge. For eksempel jobbe mest i en barnehage. Det er egentlig svaret mitt. Jobbe med barn og unge, men mest jobbe da i en barnehage. Og jeg husker at i 10. klasse så sa jeg, vet du hva, du sa, jeg kommer aldri til å jobbe med i barnehagen, kommer nei, men vet du hva, den mener jeg forandret seg helt. Når jeg begynte praktisk i høst i fjor, da vi sa, vet du hva, jeg trives med barnehagen, jeg bare, oh my god, det var, nei, så vi får se, altså, ok, hva jeg kommer, hva som jeg gjør i høsten da, det får vi se på. Vi får se. Og spørsmål nummer 2, det er hvor gammel er jeg? Det er liksom, for over måneden siden så hadde jeg bursdag, og jeg ble da 17 år. Altså, det er liksom, jeg er 17 år. Om et år så er jeg 18 år. Altså, det er helt sykt liksom. Det er liksom, jeg snakket med min venninne, en veldig god venninne av meg. Altså, ja, det føltes som jeg nettopp begynte 8. klasse. Og nå går jeg, nå skal jeg bli ferdig med første året på videregående, det er liksom, nå i høsten så er det siste året jeg er på videregående, og så andre året, fordi tredje året så skal jeg være læring, så da skal jeg jobbe. Så det er liksom, nå i høsten så er det siste året på videregående, det vil jeg faktisk ikke tro, fordi det er sykt liksom, det er så sykeste jeg vet, altså. Siste året på videregående, det er liksom, jeg er ikke ferdig med skole, jeg er ferdig med videregående. Det er liksom, etter videoene så kan jeg bestemme selv hva jeg har lyst til å gjøre i fremtiden, og det gjør meg veldig glad. Men jeg er i hvert fall 17 år, jeg har bursdag i april, jeg er da 04. Har du noen planer for sommeren? Ja, nå tenkte jeg å si hva som egentlig er planen min for sommerferien. Fordi jeg sa vel en sånn live-update eller noe sånt, en video. I hvert fall en video sa jeg at jeg skal reise i sommer, at jeg skal reise til utlandet. Og det er Polen, det er hjemmelandet mitt egentlig, som jeg ble oppstått der da, men i går så fikk jeg vite at pappa har fått sommerferie i faktisk 4 uker. Sorry for språket, men mamma har sommerferie i 4 uker, og pappa har 4 uker. Og det gjør meg så glad for det. Når jeg tenker tanken på det, jeg blir så gira, liksom. Men som sagt, jeg skal jo reise i Polen. Jeg tror vi skulle reise 15. juli, hvis jeg husker riktig, og være borte i hele juli. Og jeg er så happy, jeg er så gira. For da kan jeg filme reisevlogget, dere. Altså, jeg husker ikke, men hvis dere har fulgt meg lenge på kanalen min, jeg hadde ikke. Når jeg var der nede, altså i Polen forrige gang, så hadde jeg ikke så sykt mange abonnent eller følger jeg på YouTube, men nå har jeg en del av det, nesten 200 abonnent. Forrige gang hadde det bare sånn 50 abonnenter, så ikke så mange, men nå har jeg liksom en annen publikum da. Og da, for jeg var der nede for nå 2 år siden, jeg har sett familien over 2 år siden, det er sykt, og jeg kommer til å se det, jeg kommer til å være så gira liksom. Det er liksom, what the fuck? Men for 2 år siden så liksom, var jeg der i Polen, og da filmet jeg Polen-vlogs, og det er liksom, altså, hva faen, det er liksom torskjønse familien, men, til å overstå spørsmålet, hva er planen min for sammen? Jeg skal i hvert fall feire bursdagen min 25. juni, så tenkte jeg feire bursdagen min her hjemme hos meg med vennene mine, liksom, feire liksom bursdagen min, feire at vi har sommerferie, feire at vi har feire med første på videregående, det er liksom, oh my god, men i år så kommer det. Altså, i fjor så hadde jeg ikke så bra bursdag, ikke bare ærlig, når jeg liksom reflekterer for det. For der hadde jeg, de er ferdig med bursdagen min med eks-vennene mine. Eller, Amalie var sånn, men nå er ikke eks-vennene mine, vi er liksom venner, ikke sant? Men nå har jeg fått nye venner, de nye vennene mine skal komme på bursdagen min, det er vel, jeg må sånn, 7-8 personer som har kommet på bursdagen, og det er lenge siden jeg har så stor bursdagsfeiring. Det er liksom, jeg gleder meg sykt mye til bursdagen min. Og så er det sånn at jeg skal, før jeg reiser, så har jeg lyst til å være med my friends, mine venner, ja, og min kjæreste.
Fordi jeg skal jo ikke se dem på min måned, og da er det trist å ikke være med dem. Men som sagt, jeg må jo filme også videoer før jeg reiser vekk. Fordi jeg vet ikke hvordan... Jeg vil at kanalen min skal være aktiv i sommeren. Nå er jeg sommerfest, så jeg har lyst til å poste masse videoer for dere, så det er bra innhold dere kan se på og hose dere. Så jeg må bare få filme noen sitter-videoer før jeg drar. Altså, jeg må på landet sommerfest, så jeg kan se, ja. Men jeg tenkte, når det er så stygt vær, så tenkte jeg å filme videoer. Men når det er sånn fint vær og sånn der, så er jeg ute med venner, tenkte jeg. Det er planen mitt. Og da 15, men sannsynlig er det noe sånn... Pappa får jo 15. juni, det er på en mandag eller tirsdag, husker jeg ikke. Men sånn så reiser vi 3. eller 4. juli. Vi kommer ikke ta fly ned i, selvfølgelig. Vi kommer til å kjøre vår egen bil, men liksom, hvis det er, uansett om det er karantene, så kommer vi til å reise ned dit. Men hvis det er at vi må være i karantene, da må, om vi må være i karantene, hotell, eller vi må være hjemme hos oss selv, det, vi vet liksom ikke det. Da er det sånn at da må vi reise 2 uker før, og da er vi bare 2 uker. Men vi kommer bare være hos familien min i år, vi kommer ikke dra på en sånn at vi er liksom på fjellet liksom. For vi har egentlig lyst til å være med familien vår egentlig i år. Mamma og pappa, eller vi også har veldig mye ting vi må fikse i Gdansk, det er de nye leilighetene våre. For eksempel vi må kjøpe nye møbler, vi må kjøpe nye kjøkken. Ting til badet vårt, liksom, hvis du innreder alt selv. Så det er så mye ting å gjøre med å fikse. Og det er liksom, jeg kommer til å vise dere hvordan det ser ut. Selvfølgelig, den er ikke ferdig, for det er nybygg. Men jeg kan se, jeg viser den fra utfor. Dere vet tante mine, kusinen mine og onkeren min. Men planen for sommer er å reise til Polen, være med venner, feire bursdagen min. Nei, men nå har jeg sagt det, når vi skal reise ned dit, det er 5. juli. Og jeg, hvis det er hverdag, eller pappa får, ja, hvis det er hverdag, hverdag. Og det gjør jeg! Jeg er så gira! Men nå må jeg bare, vi må oppdatere på hvordan det er med korona. For nå åpner igjen Polen, altså skolen åpner igjen, senteret åpner, altså hittil nå så måtte man gå med masker ute, liksom overalt. Man, der, liksom. Men nå kan man jo uten masker, og det gjør meg glad. Man må bare ha på masker i butikker, og når man skal ta kollektiv da. Så det er egentlig det planen min for sommeren, men jeg skal selvfølgelig oppdatere mer i vloggene mine. Hva som skjer selvfølgelig, så er jeg bare, jeg gleder meg, jeg er så gira. Det er ikke kødd, jeg er så gira. Fy søt, dere burde sett meg. Det var mye snakk om det, men jeg måtte bare si det her på YouTube. Altså, om noen dager, folken, så kommer jeg til Amalie Arsley på hele prosjekt. Jeg bare, det er sykt! Og om noen dager så vi avslører vår hemmelige prosjekt! Jeg gleder meg veldig. Jeg gleder meg veldig. Ja, men jeg er veldig happy over det her. Har du motivasjon til skole? Og så, som egentlig? Nei. Men når jeg fikk den beskjeden av læreren min, at det er bare 4 uker igjen til skole til sommerferie, at det er liksom en måned, noen uker igjen jeg skal reise igjen, og liksom, da fikk jeg sikkert mye motivasjon, ass. Og ja, så jeg har sett sånn, det er noen dager som jeg har motivasjon til skole. Det er noen dager som jeg har null motivasjon til skole. Så det er liksom, det er ja og nei egentlig. Det spørsmålet her har jeg svart en gang til dere. Men det er liksom, jeg har fått, følger her på YouTube, og kanskje ikke alle ser på alle videoer. Og det kjenner jeg veldig bra, for da hadde det vært mye Alexander her i hverdagen deres. Men det spørsmålet her så svarer på igjen, og om jeg har kjæreste. Og ja, jeg har kjæreste. Vi ble jo sammen ikke i juni, hva sier jeg nå? Ja, vi ble sammen liksom 2. mars. Så det er liksom nå i juni så blir det 3 måneder vært sammen. Altså, nå har vi vært sammen 2 måneder, men i juni så blir det 3 måneder. Bare sånn, her var søren, ikke sant? Det er litt sånn. Jeg har også fått noen rykter på meg og sånt i det siste. Eller, så jeg har svaret på rykter om meg selv. Og det tenkte jeg lage video på det. Men ja, jeg har kjæreste. Han er 1 år yngre enn meg. Han er 95. Din favoritt klesbutikk. Altså, jeg er utrolig interessert i klær, liksom. Det er litt sånn. Men min favoritt klesbutikk må være Big Book og Ginotrykk akkurat og Melket. Det er de 3 akkurat nå. Men jeg liker veldig godt H&M også noen ganger. Og så liker jeg veldig... Det er litt sånn... Jeg bryr meg ikke hvilken butikk
klær mine kommer fra. Jeg bare visste som, jeg kjenner at det liksom deilig stoff, at det behagelig, og liksom jeg kommer til å bruke det, så kommer til å kjøpe uansett. Så jeg kjøper liksom overalt. Men jeg kjøper mest klær nå på Gina Bico, for å si det sånn, og tenkte å bestille noen litt ting på Naked, og så Naked er også så mye fin da. Det er liksom, det er nå jeg får, jeg kan ikke ha noe shoppestopp, fordi det kommer så sykt mye fin. Når sommeren kommer, så kommer så sykt mye fine topper, gensere. Gensere ikke på sommer, men kjoler for eksempel. Jeg elsker kjoler, for eksempel den kjolen her kjøpte jeg i fjor på H&M. Se hvor fin den er, altså. Oh my god, den er så fin. Det er lenge som jeg har på meg kjoler, liksom. Den er veldig fin, og så har jeg veldig fin tid, så den er perfekt på sommer og hele pakka der. Men hva med favorittklesbutikk er jo Naked, Big Bang og Gina Rico. Så det spørsmålet er, hvordan går det med deg? Jeg vet ikke om det er litt mye som sier det, men jeg har fått mange spørsmål i det siste om jeg så får jeg venner her. Hva sier man om så fint, du liksom? Ja. Men nå i en del uke nå, hvertfall utenett, over 3 uker nå, ja, hvertfall jeg og Sofia er ikke venner lenger, men det er egentlig fordi vi ikke funket mer som venner. Vi kranglet en del, og det var liksom ikke sunt for oss, liksom. Det var liksom, det var ikke sunt for oss, at vi skulle være venner. Men jeg er ikke sur på henne, jeg er ikke drittsur, liksom. Jeg under alt henne håper hun får en fatt av sitt liv. Men som sagt, vi er ikke venner nå, jeg tror ikke vi funket å bli venner. Men jeg har forandret meg, ikke for oss som en person, men jeg har noen andre verdier jeg ser etter en vennskap. Det er det. Det er liksom, jeg ser andre verdier i vennskap, og vi var liksom uenige med det våre verdier i vennskap, så var jeg litt uenige med det. Så vi er ikke noen venner nå. Jeg vet ikke om, altså vi har blokket hverandre, jeg har blokket henne overalt, hun har blokket meg overalt, liksom. Ja, vi er i null kontakt, men som sagt, jeg er ikke sur på henne, jeg liksom, jeg håper hun har fått bra liv, liksom. Så jeg og Sofie er i hvert fall ikke venner, men det går faktisk bra med meg. Jeg har jo kjæreste, jeg har noen kjæreste som bryr seg om meg, jeg har noen venner, liksom, jeg skal se familien min over en måned. Det er liksom, det gjør meg veldig, veldig glad for, jeg blir så glad av det. Så det er det, nei, jeg blir i hvert fall glad at jeg kan se familien min, så det gjør meg så sykt. Men det går bare med meg, altså. Det går bra. Nå blir jeg mer... Jeg ser noe frem til. Jeg ser til sommerferie. Jeg ser til... Frem til familien min. Åh, jeg blir så glad! Men når jeg tenker på de pornovloggene som jeg kommer til å filme der nede, jeg kommer til å sette sammen vlogger. Det kommer ikke... Men sannsynlig så kommer det videoer, kanskje. Jeg vet ikke hva noen gjør, men jeg har lyst til å... Jeg håper dere skjønner at jeg har lyst til å kose meg med familien min. Det er liksom, jeg håper dere skjønner det. Jeg har lyst til å være med familien min og bestemoren min, bestefaren min, kusinen mine. Og det er liksom, det er det. Da er jeg sånn, hva er din drømmejobb? Altså, jeg vet ikke, men liksom, jeg vil jo jobbe, som jeg sa, i en barnehage. Det kan være drømmejobben min. Og jeg vil også, liksom, jeg vil også tjene penger. Altså, kanskje jeg er så heldig som kan... driver med sosiale medier som jobb også. Hvis jeg er så heldig da, og kan tjene penger på YouTube, Instagram og sånn, så hadde jeg vært veldig glad. Men jeg ville ha en annen jobb som jeg kjøper med barnehage, sånn som en plan B på, dere skjønner. Så min drøm var egentlig å jobbe i barnehage og kanskje drive med sosiale, eller jobbe med sosiale medier. Det håper jeg virkelig, virkelig, virkelig på. Hvordan er foråret ditt mellom din ex? Når jeg fikk det spørsmålet, så vet jeg ikke hva den personen mente med hvilken ex, fordi jeg snakket mye om forholdet mellom meg og Ruben, som er nesten år siden det ble slutt. Åh, herre, det var så veldig fort. Og min forrige ex var utro, jeg skal ikke nevne navn. Egentlig var det jeg tok i andre bilde, egentlig. Eller jeg må snakke egentlig om han der exen som utro navnet hans, altså det var litt dumt da. Men jeg kan si navnet han til Vegard i hvert fall. Ruben og Vegard kan vi snakke om, fordi... De er de mest seriøse forholdene jeg har hatt i mitt liv. Med Rubens, hvorfor det ble skjønt mellom meg og han, det var egentlig fordi... Vi mistet litt følelse for hverandre, egentlig. Det er eneste grunnen det er det. Det skjedde ikke noe drama mellom meg, for vi er venner, liksom. Hvis jeg har sagt noen ganger at vi er venner. Mellom meg og Vegard ble skjønt fordi han var utroskap, egentlig. Så han sa ikke jeg lagde video om det, så jeg sa ikke... Jeg har ikke mye om det der, men det er en video på YouTube-kanalen i hvert fall. Så jeg og Ruben mistet egentlig følelse for hverandre. Det er liksom... Jeg tenkte, i sommerferien så stod jeg postet en video om hva som egentlig skjedde med meg og Ruben. Hvordan ble vi kjent for noe jeg tror mange lurer på og sånt.
Men som sagt, vad som egentligen skedde, det var att jag blev mista först för andra, men vi fann det väldigt fort att vi funkar bättre som vänner, och det gör mig, det är väldigt glad att vi funkar som mest som vänner. Och men jag vägar som sagt, det blev slut att det blev ett utroskap. Två gånger faktiskt. Två gånger. Alltså, men jag var i noll kontakt med Vegar. Men jag har kontakt med Ruben, det är jag. Jag har gått som skolsamman där liksom. Men hur den är förhåll mellan din ex, det må jag vill si är... Med mig och Ruben så är det väldigt bra. Vi fungerar bäst som vänner. Det är dritbra liksom. Det är så sykt bra för vi är liksom, vänner. Det fungerar väldigt, otroligt bra. Med mig och min förre ex som var ute som Vegar. Det fungerar inte bra. Nej, vi har noll kontakt. Och jag tror inte vi kommer ha kontakt i det hela. Var vill du flytta när du blir stor? Det är så lite vanskligt för jag har inte lust att flytta bo på Jessheim. Det hade no, ja. Men jag har förändrat mening om ett år eller när jag ska flytta ut, men jag har inte lust att bo, ja, inte mitt i centrum liksom utom Lillestrøm, Skytløfta, vad vet. Nej, men jag i alla fall bo, jag vill bara få bo nära vänner mina för mamma och pappa kommer flytta till Polen och sett om ett par år. När jag bromsar sig för jag bromsar flytta ut med sannolikt. Pappa har sagt till mig för exempel att när de flyttar så kommer de den här lägenheten vi bor nu kommer vi jag och bror min John och så jag bror min kan bestämma vad vi ska göra. Vi kan göra med lägenheten och det är väldigt glad för att för det mina vill att vi ska välja vad vi vill göra med lägenheten som jag ska flytta in här och bror min ska flytta in. Men vi får se i framtiden. Men jag vet egentligen inte hur jag ska flytta. Jag vet inte. Vad liker du minst och mest att vara youtuber? Vi kan starta med det positiva då, det mest positiva. Det jag liker bäst med YouTube, det är att jag kan förmedla ett bra budskap för er. Det är liksom jag kan snacka om allt. Jag drev med blogg för jag startade med YouTube, men jag tror jag liker bäst att snacka till kamera. Jag är mer komfortabel att snacka med kameran och skriva. Jag är inte så fan av att skriva, för exempel. Jag liker bäst att snacka till ett kamera. På mobil eller ett vanligt kamera här nu. Men det bästa med att vara YouTuber, det är liksom att göra andra glad, motivera andra, liksom filma video till er, möta er kanske på gata, förmedla eller förmedla ett bra budskap i så mycket. Alltså jag följer på YouTube så kan du liksom lägga videor och så kan liksom alla de flesta se det. Det är liksom ja. Men det värsta det är att du liksom hate egentligen. Som väl sagt så har jag fått i fjol i gymnasiet så fick jag mina hate på kanalen min att ja. Seriöst, jag har vurderat i gymnasiet länge om jag skulle sluta med på grund av det har kommit. Men Alexandra, det gör du inte. Det gör du seriöst inte. Jag sa till mig själv och Amal sa till mig själv och familjen också sa så. Men här om dagen så var jag på BK med några vänner mina. Och vi såg på BK och så var det sån en jentegäng och jag liksom, okej. Jävligt stressad av gäng, som det är så. Och så hörde de så Alexandra Mulava och då tänkte jag, fuck my life. De snackar om mig shit. Eller de bara snackar mig säkert om att jag hade ljudet och pratade med TikTok, Instagram. Oh my god, hon är där. Ja, det känner liksom. Då följde jag mig liksom, jag vet man då väldigt ukomfortabel det. Men det värsta var att hejta. Och att alla stal. Och så att alla kan liksom döma dig av det du gör på sociala medier. Och med YouTube är det där det. Är det någon YouTuber du skulle önska att du hade postat mer videor? Alltså jag har ju det med YouTube nu i 4 år. Och jag vet att det är väldigt mycket jobb bak en YouTube-video. Det är mycket bak liksom. Det tar väldigt lång tid att filma videor. Redigera videor så liksom. Jag vet inte. Men jag älskar Evelyn Karlsson i YouTube-videos. Skulle jag önska att jag hade postat mer. Selin Karine. Selin Karina och Lena Redmo, eller Redmo. Ja. Men jag vet hur mycket jobb det är att posta en video, alltså det vill säga redigera videor. Ja, det tar väldigt lite att göra en klar video då. Det kan jag bara säga med en gång. Vad sker mellan dig och exen din? Jag kan snacka om Ruben igen. Alltså som sagt, vi är goda vänner, men fast det är sånt, i hela sammen så hatar vi varandra, men vi fann väldigt ut att vi snackar sammen efter när vi började på skolan igen. Så att jag lyckte helt ut. Men med mig och Vegard, där är vi uvänner. Det är liksom, vi hatar varandra. Det är liksom, nej. Hur ofta är du i Oslo? Nå som det är corona så är jag inte ofta i Oslo. Men liksom, jag tror inte det är någon vis att dra till Oslo nu på grund av liksom. Men jag har ju en väninna där som bor i Oslo.
Og foreldrene sine foreldrene som er sånn venner. Bare en sier, ja, da. Jeg er ikke så ofte i Oslo, egentlig. Det er på hver gang. Hva går du på videregående, og så hvilken linje jeg går på? Jeg går på helse, og jeg trives veldig mye med det. Hva vil du studere og gjøre etter videre? Jeg vil studere det å bli pedagogisk leder for barn. Og hva jeg har lyst til å gjøre etter videoene, det har jeg vurdert å ta et friår, men er det noen vits? For da, hvis jeg tar et friår, så kan jeg for eksempel jobbe fullt med YouTube, og kanskje ha en liten deltidsjobb, om jeg vil studere med en gang etter læringstiden min. For etter videoene så skal jeg være lærling i 2 år, og så kan jeg bestemme, ja. Om jeg har lyst til å spare penger, eller om jeg har lyst til å studere. Men det må vi se på livet, men jeg har lyst til å egentlig så fristet å ta et lite friår. Men jeg vet egentlig ikke, men det blir i hvert fall et friår eller studere videre. Det er ikke det. Så det var det, og jeg vet at den videoen ble litt lang, men også det er lenge siden jeg har laget en sånn video her, det er sånn 2 måneder siden jeg har laget en sånn video, så jeg håper du ser videoen. Jeg setter alltid stort tilbakemelding på dere, selvfølgelig, det er liksom, what the fuck? Kommenter selvfølgelig en kort kommentar under, sette artist på pris om du vil abonner på kanalen min, og like og kommentere og være på der, for at man er på Instagram og sånt. Og TikTok selvfølgelig, så da blir jeg mer aktiv på TikTok. Jeg lover dere snart når jeg har din, altså siste, sånn ordentlig vurdering er 1. juni. Så det er ikke lenge til jeg kan faktisk poste litt mer ut i videoen. Men da håper du til videoen, ta stort tommel opp, abonner på kanalen min, og da snakker vi det sannsynlig i neste video. Ha det! Yeah, I don't wanna slow down, I don't wanna slow down.